Ja, velkommen til Sogndal. Du ser nå på Ski in Deep TV. Du har med seg en friluftsinteressert vestersliring på Blåfjell. Ja. Godt turen. Det er fantastisk. Helt nydelig. Vi er så heldige med været. Så har vi med oss Tom fra Den Dominikanske Republikk. Hei, hei. Andre turen til Berner i år. Han har litt syre i beina, men han klarer seg bra. Prøver å lage en trikskifting. Jeg tror han kan gjøre dette. Hvordan er det å ha så masse frikjøre i nærmiljøet på en helg som den 23. februar. Du, det er veldig koselig å se at så mange har lyst til å komme til Sogndal. Og det gjør jeg lokalt for å bli trykket tilbake til Sogndal. Det er litt kjøpt. For alle sammen pleier å reise vekk fra Sogndal, for her skjer det ikke noe. Men når så mange andre synes det er spennende med Sogndal, så synes jeg også det er litt spennende. This place is crazy. Cool! Everybody likes to have fun, drink beer, ski all day. You know what I'm saying? The people are real cool. It almost kind of reminds me of Aspen, Colorado. Yeah. Let's go!